Iver Erling Støen, LO-sjef i Innlandet. Hva er du mest spent på foran valget 13. september? Ja, det som jeg mest spent på, for at nå har jo meningsmålingene den senere tid vist at velgerne så langt i hvert fall ønsker en ny kurs og ny retning. Det vil si at det vil bli et nytt flertall og ny regjering. Men så er det også noen av disse småpartiene som også har hatt en veldig god oppslutning, så det jeg mest spent på er liksom hvordan flertallet vil bli sammensatt da, etter valget. Om det blir flertall for en AP-ledet regjering eller ikke. Er det noe du synes har vært overraskende så langt i valgkampen? Du, denne valgkampen her, må jeg si, ikke har overrasket meg noe. Jeg kan ikke se noe, så jeg synes at den har vært veldig, veldig, veldig rolig. Så er det klart at vi har jo hatt en valgkamp under pandemi, men allikevel så føler jeg det at partiene på en god måte har nådd fysisk ut til velgerne sine, så jeg kan ikke si at det er noe som har overrasket meg så langt, altså. Det er ikke. Sett fra LOs side og Innlandets side, er det noe som regjeringspartiene, eller de ulike konstellasjonene Erna Solbergs regjeringer da, kan innkassere og har satt spor etter seg i Innlandet med? Ja, om det ikke er noe stor seier, men det som de kan i hvert fall innkassere slik som LO Innlandet ser, er at man fikk jo utbygd E6-strekningen mellom Kolomoen og Moelv. Og det er klart at dette er jo veldig viktig for hele Innlandet. Det når det gjelder utvikling av næringslivet, så har man fått noe midler til utbedring av Riksvei 4 og E16 og litt på forskning og innovasjon, men det viktigste er vel kanskje E6. Ja. Nå står jo de rødgrønne ganske sterkt i Innlandet her fra før, men det var jo litt ernstløs målinger på starten av dette året her også. Men hva tror du er de viktigste grunnene til at opposisjonen styrker seg som sett herfra nå? Det som jeg tror er det viktigste, og der skiller vel ikke Innlandets befolkning seg noe mer ut fra landet for øvrig, men det tenker jeg, den ene er det som går på økende ulikhet, det andre er det som går på sentralisering, og så mener jeg også at den skattepolitikken som er blitt ført, at den har gitt mye til mye store skattelettelser til dem som har mye fra før, mens det har gått på bekostning av arbeidsfolk. Ja, slik det ser ut nå på meningsmålingene noen dager før valget, så kan det bli et regjeringsskifte, og mye da tyder på at det kan bli med Jonas Gahr Støre som statsminister. Hva er det Støre i så fall må levere på de neste 4 årene sett med LOs og Innlandets øyne? Det er nok så mye. Etter LO Innlandets øyne så er det mye man må rette opp etter den politikken som blir ført i dag. Men det er klart at det aller viktigste er arbeid og inkludering. Arbeid til alle, de som har mulighet til å jobbe, så må vi selvsagt ha gode mekanismer for dem som ikke er i stand til det. Men i forbindelse med valgkampen så har vi vært innom en rekke bedrifter, og det som er den store tilbakemeldingen er at det er mangel på arbeidskraft, og den blir jo ikke enklere slik som situasjonen er ute i verden i dag, sånn at det også får til en aktiv arbeidsmarkedspolitikk der man kan ta hele Innlandet i bruk er veldig viktig. Det som går på kompetanse og utdanning, at man også kanskje får til en mer desentralisert utdanningspolitikk som har den livslange læringen i seg, at uansett om man studerer på Gjøvik eller oppe i Dovre, Lesja og Folldalen, så skal man ha muligheten til å ta en utdanning med sterk oppkobling mot arbeidslivet, og også fagskole, universitet, høgskole. Det er det ene, så handler det om at
efter coronakrisen så har vi jo en stor oppgave med å skape nye jobber og få til en mer rettferdig omstilling. Og der mener jeg, hvis man tenker på den klimakrisen og de utfordringene som vi oppe i, så må vi få en mye klare industristrategi på hva vi vil med dette. Og her har jo Innlandet mange løsninger som de kan komme med, ikke minst innenfor for bioøkonomien, så er det jo selvsagt viktig at man også har en politikk som gir forutsigbare rammer for å bevare og utvikle alle de gode bedriftene og arbeidsplassene vi har i Innlandet, enten det er innenfor landbruk, turisme, varehandel, kultur, opplevelser, industri, men ikke minst at vi også har en sterk offentlig sektor der de offentlige tjenestene skal være i vår regi. Så er det, ja, og det siste som også er viktig er selvsagt at LO ønsker en bedre politikk for et mer anstendig arbeidsliv. Norske lønns- og arbeidsvilkår, at man tar i bruk minst mulig midlertidige ansettelser. Heltid skal være hovedregelen, for å nevne noe. Det var de tre viktige tingene sett med LOs øyne som en ny regjering må gripe fatt i. Iver Erling Støen, leder LO Innlandet, takk for at du var med i OA-podden.